Operasjonssykepleiernes hovedoppgaver er å assistere kirurger under operasjoner, opprettholde steriliteten, forebygge hypotermi og infeksjoner, samt å lære operasjonspasienten til hva slags type operasjon det er. Pluss veldig mye annet. Her på Ringerike sykehus så er vi også en del av traumeteamet. Der så klipper vi tøy, vi legger over tepper, og ellers så assisterer vi da kirurgene. Så vi rullerer jo rundt. Vi er også veldig allsidige operasjonssykepleiere. Vi kan mye. Vi blir veldig gode på den å omstille oss. Vi har veldig godt miljø her på Ringerike. Vi rullerer rundt på spesialitetene. Så man blir jo ikke lei. Man er ikke støkk på gym eller støkk på Oto eller sånt. Man kan få mye forskjellig.